Hvem de andre spillerne du møter i en budrunde? Det Paul Pappagutt? Som hele livet har forholdt seg til to gyllene regler. Far bestemmer og far betaler. Eller den typen som prøver å skremme bort konkurrentene med ufine triks. Har du støtt på hun brysomme dama som uansett hva du gjør høyner budet med 10 000 kroner? Og så har du nervøse Nina, hun som bet negler før hun fikk tenner. Og som aldri får bytt på noe som helst. Kanskje det nå Gjerje Gjermund endelig lykkes? Med sine lommevarme sedler og hjelpeløse skambud, alltid på utkikk etter en god deal. Du møter dem nok alle sammen før eller siden. For ikke å snakke om han sleipingen som sitter på gjerdet og slår til når alle tror det over. En budrunde handler mye om kroner, øre og valuta for pengene. Men også om følelser, psykologi og taktikkeri. Hva din plan for å vinne? Er du sikker på at det denne du skal vinne? Noen ganger det smart å gi seg, for det kommer alltid flere sjanser. Eller det faktisk nå du skal gå all in og legge på de tusenlappene ekstra? Det skal vi finne ut sammen. For du skal uansett ikke være den som bruker mer enn du har, men holde hodet kaldt og pulsen nede. Lykke til!